know this? No. Om da retten satt, og Agder Tingrett skal behandle en begjæring om opprettholdelse av besøksforbud mot Helena Irene Karlsen, og det deg. Ja. Mitt navn Bent Fegran, jeg tingrettsdommer, og som rettsvitne så møter Hans Åsul Hovstad. Kjenner ikke til forhold som gjør oss inhabile. Er det noen innsigelser mot? Nei, hvis ikke dere har vært dommer i barnevernssaken eller noe sånt. Nei, ikke det i det hele tatt. Nei, men det ikke det. Så da må jeg få litt personalia på deg først. Ditt fulle navn, hva det? Helena Irene Mikaelsen, 2.6.77, 43655. Skal vi se. Og din adresse, hva det? Ravnåsveien 466, 4706, Vennesla, men jeg mye i utlandet på grunn av jobbe som musiker. Så jeg både konserter og CD-innspillinger. Ditt yrke eller stilling, hva det? Utdannet barn- og ungdomsarbeider, spesialpedagog, og ellers så har jeg vært... Men ditt stilling nå? Artist, musiker artist. Og artist. Ja. Det jeg skal ta stilling til, det er om det besøksforbudet som politiet ila deg 4. oktober 2022 skal opprettholdes eller ikke. Det det eneste jeg skal ta stilling til. Jeg skal ikke ta stilling til noe annet i denne saken. Det kun om det besøksforbudet som datert 4. oktober 2022 skal opprettholdes. Og politiet har skrevet følgende. De viser da til det besøksforbudet som besluttet av politiet. Og så står det, vises til politiets rapport om samtale med Ann-Kristin Ausland, fostermor for Angel Maria Mikaelsen. Siktet er Angel Marias mor, men har mistet foreldreretten for lang tid tilbake. Det fremstår klart at et besøksforbud gjeldende fram til 23.10.2023 antas nødvendig for å sikre fornærmedes interesser og for å forhindre nye straffbare handlinger, forfølgelse og eller fredskrenkelser. Politiet kjenner ingen forhold som tilsier at besøksforbud medfører et uforholdsmessig inngrep overfor Helena Irene Mikaelsen. Skal vi se. Da bare mitt spørsmål deg innledningsvis om du samtykker i dette besøksforbudet, eller om du ber om at det ikke tas til følge. Nei, det samtykker ikke i. Grunnen for det... Det er greit. Skal vi se. Så skal jeg gjøre deg kjent med det at du har rett til å nekte å forklare deg her i retten, men du kan forklare deg hvis du vil. Er du villig til å forklare deg? Ja. Ja. Du sa at du ikke samtykker i dette besøksforbudet. Mm. Da vil jeg spørre deg hvorfor du ikke samtykker i det. For det første så har jeg ikke vært der. Jeg har ikke vært på adressen. Jeg har ingen kontakt med min datter. Hverken telefon. Ingen samvær. Sist gang jeg snakket med min datter på telefon var 2015. Sist gang jeg har sett min datter er 2018. Jeg er for det meste i utlandet, for jeg har konserter spredt rundt over Europa. Jeg holder på med en ny CD-innspilling som skal bli verdenslansert via Massacre Records i Tyskland. Kjæresten min er tysk, så alt liksom sånn av sånne ting er i utlandet, så jeg veldig lite i Norge uansett. Og sist jeg var i Norge, for dessverre så er det folk som er rundt livssituasjonen av datteren min da, som rett og slett vandaliserte leiligheten min. Så sist jeg var i Norge så var meg og kjæresten og måtte ordne opp i all vandalismen da, i leiligheten. Så, og da var jeg heller ikke, jeg var ikke i Arendal i gang. Jeg må bare få sagt at jeg har gitt opp.
och prøve å få tillbaka min datter. Jag har gitt upp och prøve å få samvær. Jag har gitt upp och prøve å få telefonkontakt. Och grunden för det är att det har blivit brukt falska sakkunnigrapporter i barnevernssakene mine. Alltså det vill säga personer jeg aldrig mött en gang, som aldrig har sett med mitt barn, aldrig har mött mig personligt, ingenting. Skriver rapport på 18 sider at jeg ikke egner meg som samværsperson og ikke som omsorgsperson. Så det, og det blir tatt til følge av dommere og rettssystemet, og da kan jeg ikke gjøre noe. Så det ingenting jeg kan gjøre. Og, så jeg har gitt opp da. Det siste jeg vet om min datter etter en samtale med ABUP i Arendal, at livssituasjonen hos henne i fosterhjemmet hadde ført til selvskading. Og den informasjonen fikk jeg via foreldreansvaret mitt. Ja, det gjør meg jo veldig vondt. Men sånn som jeg ser situasjonen, så er det en kriminalsak som foregår i fosterhjemmet. Og det er ikke min jobb å få min datter ut av det. Det er faktisk politiets jobb å ordne opp i kriminalsaker og da klare å få min datter ut av det. Ikke min. Og for det, utenom det så ønsker ikke jeg noe problemer. Jeg er egentlig blitt utsatt for alt mulige ting av folk rundt min datter der. Også Ann-Kristin. Det er Ann-Kristin som har forfølgt meg. Det er ikke meg som forfølger hun. Så det er rett og slett ingen grunn. Så for meg er det veldig æreskrenkende. Å få et besøksforbud og et forlenget besøksforbud uten grunn. Ikke jeg har sendt sms til Ann-Kristin, ikke jeg har ringt til Ann-Kristin, ikke jeg har vært på adressen, ikke jeg har noen gang vært voldelig eller noe som helst med noen folk rundt min datters sak, ingenting. Jeg har ikke gjort noe, og da er det da en prinsippsag for meg, at da ønsker jeg det besøksforbudet for retten. For det er ikke riktig. Jeg har ikke gjort noe, da vil ikke jeg bli æreskrenket med et besøksforbud. Og selv om det er ikke det at jeg kommer til å gå opp der. Som sagt, jeg har gitt opp. Ikke jeg har vært der, og ikke kommer til å gå opp der. Jeg har gitt opp. Så når hun er 18, eller når hun jeg håper at de slipper hun fri, at hun kan velge ringe til hvem hun vil, gå hvor hun vil når hun er 18. Men i noen av dokumentene så stender det at de vil ha henne i dette fosterhjemmet frem til hun er 22. Men jeg håper at hun kan være fri ut av det når hun er 18. Og da har jeg rett og slett samlet alle dokumenter hun trenger, og da får hjelp av en organisasjon, Rettferd for taperne. Da gir jeg alle de dokumentene, så får hun søke staten om erstatning for tapt barndom. Det er det eneste løsningen jeg ser, så må jeg bare prøve å leve mitt liv så godt jeg kan. Jeg driver med musikken, jeg har en hund som er i fordyrbeskyttelsen, som jeg har rehabilitert, som jeg gjenger daglig ture med. Og har da som sagt en kjæreste, og prøve da så godt jeg kan og ha et vanlig liv, selv om jeg savner datteren min hver dag, selv om jeg er bekymret for datteren min. Men da forstår jeg det sånn, Mikkelsen, at du har egentlig ikke noe innsigelser mot dette besøksforbudet, annet enn at du mener at det er unødvendig ærekrenken og en prinsipp at du rett faktisk blir ilagt et besøksforbud, ikke at det er noe ja, og derfor vil jeg vil ikke, ja, og det er ingen grunn til å gi meg besøksforbud. Jeg skjønner deg greit, men da skal jeg skrive opp det jeg har notert ned, og jeg noterer bare hovedpunkter, men det jeg noterer ned nå, så må du si om det jeg har skrevet er riktig eller feil. Hvis det er noe som er feil, så retter jeg det med en gang, ok? Ja. Da hører du etter det jeg skriver nå. Ja. Da har jeg skrevet følgende. Dommeren orienterte om politiets beslutning om besøksforbud, datert 4.10.2022, og politiets begjæring om fortsatt besøksforbud. Hun ba om at påtalemyndighetens begjæring ikke ble tatt til følge. Hun ble gjort kjent med sin rett til å nekte å avgi forklaring, var villig til å forklare seg og forklarte. Har ikke vært på adressen,
Har ikke kontakt med datteren, sett henne sist I 2015, og snakket med henne sist I 2018. Unnskyld, det var noe feil. Det var noe feil. Sist telefonsamtale 2015, sist jeg hadde samvær 2018. Ok, vent, da skal jeg overrente på det. Mm. November 2018. Vent litt, skal vi se. Da har jeg rettet og skrevet for siste telefonsamtale I 2015 og siste samvær I 2018. Mm. Veldig lite I Norge, jobber mye I Tyskland. Sist hun var I Norge måtte hun og kjæresten ordne opp I noen papirer. Hun har gitt opp og brukt... Nei. De hadde vandalisert leiligheten min til en tap av en halv million. Så, hva var det du skulle bare ordne opp I forhold til leilighet, var det det da? Ja, jeg eier leilighet I Vennesla på Måsemoen. Så jeg eier en leilighet der, og den hadde narkomiljø og rusmisbrukere hadde vandalisert den. Så til en tap på en halv million. Så den leiligheten var med, og samboeren min var der og så fiksa opp alt de hadde ødelagt. De hadde ødelagt gulvvegg. Alle møbler. Det greit, vi trenger ikke gå I detaljer der. Da skrev, sist hun var I Norge, måtte hun og kjæresten ordne opp I forbindelse med sin leilighet I Vennesla. Mm. Ja. Hun har gitt opp og prøvd å få tilbake foreldreansvaret for datteren. Siste opplysninger hun har om datteren via ABU på måte datteren driver med selvskading. Dette egentlig en straffesak. Mm. Det ærekrenkende og en prinsippsak at ikke skal ilegges et besøksforbud når hun ikke har vært på stedet eller forsøkt å ta kontakt med datteren. Blir det korrekt da? Ja. Ja, da skriver jeg opplest og vedtatt. Ja, kan jeg har noe å si. Du skjønner, jeg har lest en del om vilkår og grunnlag for å kunne få gitt et besøksforbud I det hele tatt. Ja. Og det skal sterke grunner til. Og det ingen grunn. Hvilken bevis? Det ingen bevis. Det ingen grunn her. Så det rett og slett... det ingen grunn. Nei, det har jeg notert, eller fått med meg. Så, og så har jeg skrevet, notert ned det som du har, det som lest opp for deg. Ja. Det da noe annet som du mener vesentlig for meg å kjenne til før jeg treffer en avgjørelse I denne saken? Nei, ikke noe annet enn at jeg har hatt mange rettsrunder, og det ikke en av de som vært likestilt og rettferdig. Så jeg allerede ikke noe sånn personlig til deg eller dere, men jeg sa til samboeren min også, det sikkert noe som forhåndsbestemt uansett. Det veldig vondt for meg å være... Men det jeg skal ta stilling til så bare dette med om det besøksforbudet skal opprettholdes eller ikke, ikke noe annet. Nei, jeg skal ikke ta noen stilling til noen andre. Når ikke noen gjort noe, ikke det noe bevis noen gjort noe eller noen ting, så synes jeg ikke det riktig at noen skal bli straffet ilagt et besøksforbud. Greit. Men da skulle vi være ferdige. Da vil denne kjennelsen som jeg kommer til å skrive, den vil bli meddelt deg på den adressen som du har oppgitt da. Det får ikke post der. Beklager, så det må være... Hvor skal denne sendes enda? Digipost eller Altinn? Skal vi se, da skriver jeg det. Jeg I Tyskland akkurat nå. Skal vi se. Jeg vet ikke om du kan se rundt der, men det fullt av instrumentet, så... Jo, jeg ser det. Ja, jeg skal til på sanginnspilling av... Nytt album. Jeg driver med rockmusikk. Da skriver jeg bare, hun ber om at kjennelsen blir meddelt henne via Digipost eller Altinn. Ja. Skal vi se. Da har hun ikke... Du skjønner, jeg leier ut leiligheten min etter vi fikser den opp igjen, så
så kunne jeg jo leie den ut igjen, så, så den mottar ikke post eller noen ting, og det en annen person som, som leier, som bruker. Hun ber om at tjenesten blir meddelt henne via digipost eller alltid, da hun ikke mottar post på angitt adresse I Vennesla. Hun befinner seg nå I Tyskland. Det korrekt? Ja. Skal jeg skrive adressen din I Tyskland, kanskje? Ja, det kan du. Hva, hva den? Reinbergerstrasse 77A R-H-E-I-N Berger Strasse med to S og så 77A 4795 Reinberg, det R-H-E-I-N. Vent, 4795, var det? 47495. 495? Nei, ja, 47495, ja. Reinberg. Ja. Det R-H-E-I-N-B-E-R-G. Altså, Reinbergerstrasse 77A, 47495 Reinberg. Ja, og det der jeg holder på å spille inn CD og litt av herren. Ja. Det greit, men da rettsmøtet slutt, da vil du få meddelt henne. Og hvor lang tid kommer du til? Ja, det vil ta noen dager, tenker jeg. Men ikke, ikke mange dager. Det, nå vet jeg ikke hvor kjapt det går når vi må sende det til digipost eller alltid, så det vet jeg ikke. Hadde det gått på vanlig måte, så vil avgjørelsen bli truffet I løpet av, ja, enten senere I dag, det kommer an på andre ting som jeg har, eller I morgen, men ja. Så det vil ta noe tid, men jeg kan ikke si deg noe nærmere enn det. Ok. Men da takker jeg for at du stilte opp, da vi ferdige. Ja, må ha en fin dag videre. I like måte, ha det bra. Ha det.